Ja, god kveld og velkommen til Det norske vitenskapsakademi og serien Tillit i pandemiens tid. Vi er nå ved den siste i denne serien. Jeg beklager, men jeg har litt tekniske problemer akkurat nå, men skal vi se om jeg får dette til å virke ordentlig. Ja, nå tror jeg det er i orden. Så velkommen til den siste forelesningen i serien om tillit til koronaens tid. Vitenskapen og forskningsbasert kunnskap er viktigere enn aldri før. Det er bare gjennom forskning og vitenskapelig kunnskap at vi kan bekjempe viruset og bringe samfunnet på fot igjen når trusselen er over. Det norske vitenskapsakademiet har som mål å fremme forståelse for vitenskapelig forskning og formidle forskningsresultater. Derfor lanserte vi denne forelesningsserien over nettet om tillit til koronaens tid. Vi har tatt opp temaer fra hele den vitenskapelige bredden for å spre kunnskap som folk kan ha tillit til. Tanken er at det er viktig å bidra til en kollektiv forståelse av menneskenes kår, dagens mennesker, i pandemien. Da er det mentale fellesrammeverket som teller. Solidariteten i pandemien, historiens blikk på pandemier, medisinernes rolle, litteraturens skråblikk og fellesetisk grunnlag for vanskelige avgjørelser i helsevesenet og mye annet. Vi ønsker at foredragene skal ha et opplysende sikte og ikke være for problematiserende. Serien avsluttes, som sagt i dag, med et foredrag av forsknings- og høyere utdanningsminister Henrik Asheim om forskning etter pandemien. Asheim er stortingsrepresentant for Høyre fra Akershus siden 2013, og var fra 2009 til 2013 møtte han som vararepresentant i Stortinget. Fra 15. september til 26. november 2017 var Asheim konstituert kunnskapsminister og vikar for statsråd Torbjørn Røe Isaksen, som hadde foreldrepermisjon. Da Fremskrittspartiet gikk ut av regjering i januar 2020, kom Asheim tilbake i samme departement, som etterfølger for Venstres Iselin Nybø som minister for forskning og høyere utdanning. Foredraget til Asheim vil være et opptak. Etter foredraget vil det likevel være mulighet for å stille spørsmål. De vil bli besvart av statssekretær også Marte Horringmo. De som skulle ønske ordet til spørsmål eller kommentar, kan bruke den verktøylinjen nederst hvor det står participants, og kan der reise hånden som dere ser som kommer opp når dere trykker på den. Ellers så kan dere skrive spørsmål i chatten. Men dette er nok som innledning. Nå går vi til foredraget, og jeg gir ordet til statsråd Henrik Asheim. Kjære alle sammen, la meg først få si tusen takk for invitasjonen til å holde avslutningsforedraget i Akademiets virtuelle foredragsserie Pandemien – tillit i koronaens tid. Jeg vet at det har vært mange og interessante innledninger i denne serien, og jeg vil gjerne benytte anledningen til å takke Vitenskapsakademiet for dette gode initiativet. Vi lever i en tid der vi er vitne til en oppblomstring av skepsis mot vitenskap. Det begynner å bli en stund siden Newton og begynnelsen på den vitenskapelige revolusjonen. Etter alle disse årene med fremskritt så har den sunne skepsisen til etablerte sannheter blitt til noe annet. Vitenskap og kunnskap har i våre dager blitt til et spørsmål om tro. Jeg tror ikke på menneskeskapte klimaendringer, hører vi noen si. Som om det skulle være opp til hver enkelt subjektiv oppfatning å kunne si hvordan dette er eller ikke er med klimaet. Denne situasjonen gjør det viktigere enn noen gang med autoritativ kunnskap, og det kommer gjennom forskning. Forskning er ekstremt viktig. En vaksine mot covid-19 er antageligvis det viktigste enkelttiltaket som kan få verden tilbake i noenlunde normalt gjeng igjen. Betydningen av forskning på viruset kan ikke overvurderes. Jeg vil i dette foredraget si noe om tilliten til folk og til forskning, forholdet mellom forskning og politikk, regjeringens politikk på dette området, internasjonalt samarbeid og studentmobilitet. Forskning må være en bærebjelke i nasjonalt og internasjonalt arbeid.
Og jeg tror vi må kunne si at nå behovet for internasjonalt samarbeid større enn noen gang. La meg også benytte anledningen til å berømme det arbeidet som gjøres av det Norske Vitenskapsakademi. Som politiker og statsråd ser jeg daglig hvor viktig det med kvalifiserte faglige råd. Slike anbefalinger en sentral del av enhver politisk beslutningsprosess, og godt det. Aller først vil jeg si noen ord om titlen på foredragsserien, og dele noen refleksjoner knyttet til spørsmål om tillit under koronapandemien. Tillit noe som blir til i møte mellom mennesker. Spørsmålet om tillit som kjent ingen eksakt vitenskap. Likevel har denne faktoren eller kulturelle bestanddelen utvilsomt stor verdi for oss som sosiale individer. Tillit selve limet i et godt samfunn. Dette limet noe av det viktigste som skal til for å få et fellesskap til å fungere. Ikke bare i stort, men også i smått. Internasjonale målinger viser at Norden topper listen over land med høyest tillit i befolkningen. Mange sikkert kjent med den såkalte lommeboktesten, der man lar et gitt antall lommebøker ligge på gaten med en lapp inni som forteller hvem eieren Deretter ser forskerne på hvor mange lommebøker som leveres tilbake til eieren i de ulike land. I de landene hvor folk uttrykker stor tillit, man opptatt av å gi lommebøkene tilbake til sine rettmessige eiere, slik som her hos oss. Det interessante ved denne forskningen at høy tillit gir store økonomiske gevinster. I samfunn med høy tillit det lettere å spørre om det man lurer på dersom man uenig, eller noe uklart. Motsatsen samfunn som preges av overvåking og av kontroll. I slike samfunn har utviklingen en tendens til å gå saktere. De blir mindre dynamiske enn våre nordiske land. Jeg tror nok også at den frie forskningen lider under slike forhold. Ser man på tillit i relasjon til forskning, det nærliggende å tenke på medisinsk forskning, og kanskje særlig spørsmålet om vaksine. Undersøkelser utført av Norges forskningsråd viser at 9 av 10 nordmenn opplever vaksiner generelt som trygge. Som forskningsminister må jeg si at denne våren har åpnet for helt andre scenarier enn de vi så for oss i fjor høst. Verden stopper jo ikke opp selv om det kommer en pandemi. Vi gjør bare tingene på en annen måte. Det blir sagt at Shakespeare skrev flere av sine mest kjente skuespill da han satt i karantene under pestutbruddet i London. Anekdotene sier noe om at livet går sin gang også i vanskelige tider, bare i andre former. Og at det kan komme noe konstruktivt og nytt ut av de endringene som vi nå opplever. Når det gjelder forskning i vår tid, så har viruset ført til at næringslivet i mindre grad enn tidligere utfører forskning. Dette har vi prøvd å bøte på gjennom krisepakker som i stor grad skal styrke næringslivets forskningsinnsats. Koronakrisen har imidlertid også vist oss at norske fagmiljøer raskt hiver seg ut og sender søknader til alle koronaforskningsutlysningene som har kommet de siste månedene. Begge deler tyder på at forskning en viktig del av løsningen både på kort og lang sikt. I sum så bruker regjeringen betydelige summer, ikke bare for å bidra i en overgangsperiode, men fordi vi mener pengene kan stimulere til nødvendig omstilling og styrket konkurransekraft i andre enden av denne pandemien. Her vil jeg nevne CEPI spesielt, som på norsk kan kalles Koalisjonen for utviklingen av epidemiforberedelser. Organisasjonen et ektefødt norsk barn som ble etablert av Erna Solberg og Bill Gates etter utbruddet av Ebola i Vest-Afrika. Norge var en av initiativtakerne til å opprette en organisasjon som skal gjøre at verden bedre forberedt på globale virusutbrudd. I mars så fortalte statsministeren at regjeringen har gitt 36 millioner for å utvikle en vaksine mot korona, og at vi på gjeldende tidspunkt fulgte opp med 200 millioner kroner ekstra. Norge har forpliktet seg til å bidra med 2 milliarder kroner over 10 år. Alle som har vilje og evne til å bidra med løsninger må ha tilgang til den kunnskapen som trengs. Næringslivet skal omstille, leger som skal behandle, lærere som skal undervise.
Ettersom akademiet har bedt meg si noe om forholdet mellom forskning og politikkutvikling, vel ingenting mer naturlig enn å ta utgangspunkt i nettopp den siste tidens hendelser. Jeg mener koronakrisen et godt eksempel på forskningens betydning for utviklingen av politikk. Som Gro Harlem Brundtland var inne på i sitt innlegg i denne møteserien, det forskjeller på Norge og for eksempel Sverige med tanke på hvordan vi organisert som samfunn. Her hjemme kom FHI med tydelige faglige råd. Camilla Stoltenberg mente det ikke var nødvendig å stenge alle skoler og barnehager, samtidig som hun understreket at usikkerheten stor og kunnskapshullene mange. Helseministeren og statsministeren gjorde klart at som politikere må man ta hensyn til flere forhold, ikke bare de strengt medisinske. Rundt om i landet var det mange som uttrykket at de følte seg utrygge, og mange etterspurte felles praksis. Derfor ble det slik hos oss at vi valgte å stenge ned i midten av mars, og tilsvarende når det gjelder gjenåpning. FHI mente at vi kunne åpne før påske, men som politikere måtte vi ta hensyn til at barnehagene og skolene skulle rekke å forberede seg. Folk måtte føle at det var trygt å sende barna sine tilbake. Derfor brukte vi litt lengre tid. Det ingen tvil om at de faglige rådene enormt viktige, men de inngår i en større politisk diskusjon. Rådene fra forskere veies mot andre råd og hensyn fra andre faginstanser. Som forsknings- og høyere utdanningsminister har jeg det overordnede ansvaret for at vi samlet sett har et forskningssystem og en forskningsfinansiering som bidrar til at vi håndterer spenningen mellom forskning og politikk på en best mulig måte. Og det kanskje ubeskjedent, men jeg mener at i koronakrisen har både forskere og politikere vært klare på sine roller og sine respektive ansvar. Vi har jobbet, og jobber, sammen på en måte som jeg håper og tror at befolkningen bevarer tilliten til både forskning og politikk. Det ikke så mange der ute som lurer på hvorfor vi skal forske på covid-19. Men det alltid en del som spør hvorfor vi skal forske på så mye annet rart og tilsynelatende livsfjert. Hvorfor skal vi bruke samfunnets ressurser på dette, og kan det være nyttig? Da pleier jeg å spørre tilbake om de tenker nytte på kort eller på lang sikt. Det altså etablert utover enhver tvil at investeringer i langsiktig og grunnleggende forskning helt nødvendig for å ha den beste beredskapen vi trekker veksler på når en krise som koronaen faktisk rammer. Mennesker har til alle tider søkt etter kunnskap, både av nysgjerrighet og undring. Det har vi gjort for å løse praktiske utfordringer og for å utfordre etablerte sannheter. I dag drives forskning og utvikling i en skala man neppe kunne forestilt seg for bare 10 år siden. Årlig publiseres det 1 million artikler i vitenskapelige internasjonale tidsskrifter. Likevel det få som vil hevde at man har kommet til vitenskapens yttergrense. Tvert imot det mye som taler for at muligheten og behovet for å utvikle forskningsbasert kunnskap aldri har vært større. Ser vi fremover, vil jeg særlig nevne langtidsplanen for forskning og høyere utdanning, som dere jo kjenner godt. I den reviderte langtidsplanen ser vi hele regjeringens forskningsinnsats under ett. Og jeg benytter anledningen til å minne om de langsiktige prioriteringene. De hav, klima, miljø og miljøvennlig energi, fornyelse i offentlig sektor og bedre offentlige tjenester, muliggjørende og industrielle teknologier, samfunnssikkerhet og samhørighet i en globalisert verden. Denne planen rulleres jevnlig. Jeg innledet med å snakke om tillit, og tillit viktig også i møte med organisasjoner og med stater. Derfor vil jeg si noe om Horisont Europa og om tiden etter pandemien. Som dere vet, så store nasjoner på kontinentet rammet av korona på en helt annen og langt mer dramatisk måte enn det vi har opplevet her hjemme. Jeg tenker da særlig på Spania og på Italia. Etter koronaen det mange aktører i disse landene som trenger å få tilført ressurser fra statlig hold. Arbeidsledigheten betydelig, og med sviktende skatteinngang som en av mange konsekvenser. I en slik situasjon kan forskningen fort bli en salderingspost. Og jeg må være ærlig og si at det tidligvis kan oppleves krevende å være optimist med tanke på det som nå skjer med flere av de nasjonale økonomiene i vår egen verdensdel.
Samtidig det å håpe at midler fra Horisont Europa vil avhjelpe behovet for nasjonal finansiering. Og da det viktig at vi deltar i det europeiske samarbeidet. Horisont Europa, EUs neste rammeprogram for forskning og innovasjon, starter etter planen opp i januar 2021. EU-kommisjonen har kommet med et revidert budsjettforslag, der programmet får et budsjett på drøye 90 milliarder kroner. I tillegg kan det komme midler til tiltaket Next Generation EU, som en krisepakke for gjenoppbygging i Europa. Det uklart om Norge vil delta i dette, og dersom budsjettforslaget blir stående, innebærer det en økning på nesten 18 milliarder euro sammenlignet med budsjettet for Horisont 2020. Størrelsen på budsjettet til Horisont Europa fastsettes som en del av EUs langtidsbudsjett. Og ettersom dette så langt ikke vedtatt, kan vi derfor enda ikke fastslå hva det endelige forskningsbudsjettet blir. Den tematiske innretningen på Horisont Europa på mange måter en videreføring av Horisont 2020. Samarbeidsprosjekter og samspill mellom forskning, næringsliv og offentlige virksomheter og forvaltning skal fortsatt være kjernen i programmet. Derfor sier kommisjonen at endringen i Horisont 2020 til Horisont Europa en evolusjon og ikke en revolusjon. Dette godt nytt for norske miljøer, som opplever økende gjennomslag i Horisont 2020. De norske ambisjonene for et europeisk forskningssamarbeid skal fortsatt være høye. Programmene vi involvert i samsvarer godt med norsk forskning og innovasjonspolitiske målsetninger. Jeg minner om at den norske deltakelsen i Horisont 2020, før koronaen traff oss, kunne vise til en særdeles positiv utvikling. Deltakelsen i Horisont Europa viktig, og jeg skal gjøre mitt for at dette skal kunne gå som planlagt. Ettersom jeg ikke bare forskningsminister, men også har ansvaret for høyere utdanning, så vil jeg avslutte med å si noe om fremtiden med tanke på studentutveksling og særlig studentmobilitet. Å studere ute handler også om tillit. Sånn vi nordmenn blir kjent med folk fra andre land og vice versa. Mange av dere la sikkert merke til utspillet fra den engelske Oxford-professoren Simon Marginson i april, der han sier at det kan komme til å ta minst 5 år før studentmobiliteten tilbake der den var før koronaen. Et fall i verdens BNP på 5-15% vil ramme kapasiteten til å betale skolepenger, reiser og levekostnader for studenter, sier han til bransjeorganet Krono. Nå kan det hende at verdensøkonomien henter seg inn noe raskere. Men her kommer det kanskje mest interessante. Professoren mener vi på den andre siden av koronakrisen vil se et kjøpers marked, der innkommende studenter mangelvare, og konkurransen om å rekruttere studenter blir mer intens. På tampen vil jeg nevne en hyggelig melding som tikket inn på min e-post nylig. Som politiker man vant til ris, og kanskje mer det enn ros. Men dette en melding det veldig hyggelig å få lese. Den amerikanske studenten Whitney Richardson har studert på NMBU i Ås, og uttrykker både glede og begeistring for at vi, den norske stat, har støttet henne økonomisk med studiepenger. Richardson skriver at hun fortsatt betaler på sin amerikanske bachelorgrad og lovpriser det norske systemet med offentlig studiefinansiering. Hun avslutter med å vise til eksempelets makt, og skriver at hun takknemlig for at vi har investert i henne, som hun uttrykker det. Slike meldinger hyggelig å få, og de bygger tillit. La meg avslutte med å si at ingen vel kan hevde at vi lever i kjedelige tider. Men hvordan dette faktisk blir, det vet vi ikke. Kanskje kan det være passende å minne om Kierkegaards berømte sitat, der han sier at livet bare kan forstås baklengs, men at det må leves forlengs. Takk for oppmerksomheten. Ja, tusen takk til Henrik Asheim for dette. Jeg beklager at det var, som jeg sa innledningsvis, litt tekniske problemer, så jeg fikk bare delt lyden. Men vi skal sende ut en link til selve foredraget, opptaket, sånn at de som har lyst til å se det da med Asheim og se han fremføre det, kan se det etterpå. Nå var det veldig mange temaer han tok opp her, både om forholdet mellom politikk og forskning, science advice, nyttediskusjonen i forskning, regjeringens forskningsprioriteringer og virkninger av pandemien på den økonomiske situasjonen og EU og så videre. Så det skulle være mange temaer å gripe fatt i her, og vi har
om ikke Asheim selv, så har vi i hvert fall statssekretæren her som har vært så snill og stille seg til disposisjon for, for spørsmål. Så her er det bare å fyre løs. Og nå er ordet fritt for den som måtte ønske å, å stille noen spørsmål eller komme med noen kommentarer. Mens dere andre tenker, så kan jeg kanskje starte med et spørsmål som jo har direkte betydning for mange av oss som arbeider innenfor forskningssektoren. Og det er jo, Asheim var jo inne på utfordringene i EU, og særlig de økonomiske utfordringene når det gjelder utviklingen av EUs forskningsbudsjett. Men han sa ikke like mye om situasjonen i Norge og diskusjonene som skjer eller som kommer i Norge om prioriteringer og omprioriteringer. Og det er kanskje litt, dette skal selvfølgelig gjennom prosesser og så videre, det regulære prosessen, men hvordan tenker dere i departementet om denne situasjonen? Tenker dere at dette er en game changer og at vi står overfor store endringer, eller kan vi regne med at fordelingene på statsbudsjettet vil være omtrent som de har vært? Ja, takk for spørsmål, og selvfølgelig takk for muligheten til å kunne være her og stille spørsmål. Det er interessant å høre min egen sjef snakke om disse temaene. Og du går jo rett inn i noe av det som selvfølgelig opptar oss i ditt spørsmål når det gjelder utviklingen i forskningsbudsjettet og hva dette betyr nå for veien videre. Nå har vi jo, vi er jo i en privilegiert situasjon her i Norge, selv om koronaen har rammet hardt i deler av næringslivet og selvfølgelig påvirker arbeidslivet mye. Bare det at vi nå er på Teams eller på Zoom er jo et eksempel på det. Men vi har jo også hatt flere krisepakker, og noe av det som vi har vært glad for, det er at forskningsmidler hele veien har vært en viktig del av de krisepakkene, og også midler til sektoren for øvrig, sånn som for eksempel til økte studieplasser. Det tror jeg er veldig viktig. Hvorvidt akkurat koronaen i seg selv er en game changer, det er klart det er det på noen områder, digitalisering og så videre, men vi står helt uavhengig av det midt i en stor omstillingssituasjon. Og det er jo noe av det som vi har vært opptatt av, det er at forskningsaktiviteten, den må ikke gå ned nå som følge av en sånn type situasjon. For vi trenger den mer enn noensinne, og nå, selv om dette utvikler seg jo raskt, så ser vi jo at vi samtidig med koronakrisen har hatt en nedgang i oljeprisen, særlig i starten av perioden, og det har jo bare understreket behovet for fortsatt omstilling i en grønn retning og behovet for forskningsmidler. Og noe av det i den sammenheng som vi er redde for, det er jo at næringslivet, særlig forskning, som skal stoppe opp som følge av at de må permittere og så videre, og at vi mister jo det som er våre konkurransefortrinn overfor internasjonalt næringsliv. Ja, takk skal du ha. Det var jo det var jo fint det, og fint å understreke også dette med at forskningsmidler jo har vært en del også av disse pakkene. Det har vi jo lagt merke til. Da har vi et spørsmål først fra Gunn Elisabeth Birkelund, og så etterpå et fra Trond Iversen. Men vær så god, Gunn, ordet er ditt. Hei. Skal vi se, jeg må få verden. Sånn, ja. Nå kan dere se meg om. Jeg tror at det skyldes at foredraget inneholdt så mye verdier og policy-tenkning knyttet til forskning, at også jeg kommer til å ta opp et spørsmål som går på finansiering. Fordi jeg må jo si jeg er veldig enig i veldig mye av det som Asheim sa. Han nevnte dette med EU, og at EUs langtidsbudsjett enda ikke er fastsatt,
Og dette er jo i tillegg til det spørsmålet som presset stilte om hva skjer nasjonalt. Så lurer jeg på om du har noe sånn backstage eller noe informasjon om hva skjer i EU. Alle går og venter på horisont Europa. Og det er vel betinget av at langtidsbudsjettet kommer på plass først. Og som man også sa, det er jo grunn til bekymring. Så har du noe informasjon om det? Altså, vi følger jo den utviklingen så tett som vi kan. Så er jo utfordringen selvfølgelig at vi har den tilknytningen til EU som vi har, som betyr at vi ikke sitter ved alle bord, men vi følger med. Foreløpig så har jeg ikke noe mer å legge til enn det han som Henrik har uttrykk for i innlegget sitt, nemlig at vi er jo selvfølgelig bekymret for at, altså, for at man skal ha store krisepakker og hva det eventuelt vil ha å si for budsjettet. Men vi har ikke noe mer å forholde oss til enn at vi følger prosessen og avventer hva som skjer. Det er klart at det å få økonomien på fote i EU-systemet er viktig, men de som også skal jo gjennom de samme omstillingsfasene, og forskningsmidler vil jo være avgjørende for å få det til. Så det er noe med hva man gjør på kort sikt og hva man gjør på lang sikt her. Så vi følger det tett, og så tror jeg vi alle deler litt både bekymringer og interesse for det feltet. Så, men jeg har ikke noe mer backstage-informasjon å komme med, dessverre. Nå er det på chatten, så er linken til foredraget lagt ut. Jeg bare sier det, så dere kan kopiere inn den hvis dere ønsker. Da er det Trond Iversen. Vær så god, Trond. Ja, jeg skulle også følge opp dette med EU-forskningen og EU-horisont Europa. Jeg bare lurer på om hva slags planer som blir lagt i forhold til at Storbritannia nå går ut av EU og da ikke er med i det. Eller er de med, eller hva gjøres av planer for at ikke man skal miste forskningssamarbeid med Storbritannia, da, for å si det sånn? Ja, takk for spørsmålet. Altså, hva som skjer rundt Storbritannia er jo for vår del ikke helt klarlagt. Jeg har ikke de helt store detaljene på alt dette, fordi det er jo også UD som jobber hovedsakelig med brexit, og vi følger jo med opp på våre områder. Men det betyr jo at man må inngå eventuelt andre typer bilaterale avtaler med Storbritannia. Vi vet jo at det er et veldig viktig land for forskningssamarbeid, og det er jo også et av de landene der vi har desidert flest studenter som reiser til. Så det er viktig for oss at vi får en god tilknytning til Storbritannia også etter en brexit. Og så har det jo vært, vi har jo også lurt litt på hvordan den pågående brexit-debatten var, både før og etter det ble avklart hvordan det endte, skulle påvirke studentmobiliteten. Nå har jo studentmobiliteten blitt veldig påvirket av covid-situasjonen, men det har vært, altså det har ikke gitt en sånn backlash i antall studenter som vil til Storbritannia foreløpig. Men det er klart vi må følge den utviklingen også, også fremover, men å ha vår tilknytning og rammene for våre studenter i Storbritannia har vært litt annerledes enn på øvrige EU-land også, men vi følger det tett. Også, Ja, takk skal du ha. Det er ingen på talerlisten nå, så det er anledning til å komme på lufta på direkten, holdt jeg på å si, hvis det er noen som ønsker noe spørsmål eller kommentar. Nå så det ut så det var kommet et spørsmål i chatten. Ja, der kom det et nå, ja, fra Øystein Hov, generalsekretæren. Vær så god, Øystein. Ja, takk. Det er jo interessant at det er høy tillit i det norske samfunnet, at det er et konkurransefortrinn.
gir lave transaksjonskostnader. På samme måten så kan man kanskje si at vitenskapsinformert politikk også er et konkurransefortrinn. At det også gir lave transaksjonskostnader fordi at man raskt vet hva som er best basert kunnskapsmessig og ikke gir seg inn på konspirasjonsteorier eller på ville veier når det gjelder å hente informasjon. Og så lurer jeg på om du kan si noe generelt om hvordan du og departementet vurderer kvaliteten på det norske systemet i så måte, altså for å få vitenskapsinformert politikkutforming. Og kanskje er det forskjell på sektorer. Kanskje er det slik at oljesektoren er mer vitenskapsinformert enn andre sektorer. Har dere gjort noen analyser av dette? Med bekjent så er det vel ikke gjort noen nylig analyse i hvert fall, men det kan være gjort analyse tidligere, det tør jeg ikke å si noe på, men jeg synes jo det er et veldig godt spørsmål. Jeg opplever selvfølgelig at vi og er interessert i at vi skal jobbe, så skal man si vitenskapsinformert eller kunnskapsbasert som mulig, men det er klart at forskning og politikk er to ulike felt, og vi skal jo også ta beslutninger som er av mer verdimessig art i noen tilfeller. Men det er nok forskjell mellom sektorer, det tror jeg er helt riktig. Altså, oljesektoren er nok et eksempel der i hvert fall. Altså, der teknologien og politikken kanskje henger litt tettere sammen, og der man kanskje i større grad kanskje kan måle effekter av hva man gjør. Men skal du tenke på hva vi har av effekt og kunnskap om hvordan de liksom store systemene virker, så er det jo mye, mye mer krevende. Så er det nok, det henger kanskje litt sammen med hvordan departementssystemet er bygd opp, men det henger vel også litt sammen med hvordan forskningsinstitusjonene og de aktive miljøene er orientert. Og det er ganske stor forskjell, vil jeg mene, mellom ulike deler av forskningsmiljøene på hvor policyorienterte de er. Noen miljøer leverer mye policyrelevant kunnskap, eller kunnskap som er direkte policyrelevant, og har det som et formål. Men det er klart andre deler av sektoren gjør jo ikke det. Og det handler jo både om hva som er langsiktig og kortsiktig nyttig. Og vi trenger jo definitivt begge deler. Men jeg tror det er forskjell i sektoren, og det er nok jo, noen sektorer styrer jo på områder der forskningstradisjonene er mye yngre enn andre, og innenfor sektor- og departementsansvarsområdet så vil det jo være stor variasjon. Helsedepartementet har jo en sektor som der deler av sektoren er veldig forskningstung, har lang forskningstradisjon, mens andre deler av sektoren har kommet mye kortere, og det har nok betydning for politikkutviklingen i hvilken grad den kan være kunnskapsbasert. Ja, takk for det. Det er da fortsatt mulighet og rom for spørsmål. Det er ikke nødvendig, de som har stilt spørsmål til nå har jo skrevet spørsmålet stort sett ute i chatten først, men det er ikke nødvendig å skrive det, jeg sensurerer ikke spørsmålene. Så det er lov å bare trykke på hånden eller markere at man vil ha ordet, så får man det uten at vi på forhånd vet hva spørsmålet vil dreie seg om. Hvis jeg kunne hive meg litt inn i det, så var det litt fristende nå med det siste spørsmålet å stille det litt tilbake til dere også. For å høre litt om hvordan oppfatter dere, som jo representerer ulike deler av forskningssystemet og fagområdet, og hvordan man egentlig ser nettopp på det på hvor kunnskapsinformert de ulike departementene og politikkområdene er. Ja, jeg vet ikke om det er noen som føler seg kallet. Det er kanskje flere som vil si noe om det. Ja, nå er det allerede noen som kommer. Jeg kunne bare tenke meg å selv si litt at man ser jo dette, det kan jo måles på forskjellige måter, og dels kan man jo se det på programmene i forskningsrådene og forskjellene i hvor mye de forskjellige departementene gir
og etterspør av forskning gjennom forskningsrådssystemet, og der er det jo veldig store forskjeller. Det går dels langs de linjene som du allerede nevnte, og så er det jo veldig forskjellig i hvilken grad man har organisert systemer for såkalt science advice, som jo er veletablert på noen områder og mer ad hoc på andre områder. Sånn at det er opplagt forskjeller. Men Ole Sejersted tegnet seg, så vær så god, Ole, vil du si noe om dette? Ja, takk skal du ha. Det er jo et tema som engasjerte meg sterkt i min tid som preses før du kom inn, Hans Petter. Og jeg har lyst til å peke på to ting. Det ene, eller før jeg peker på de to tingene, vil jeg bare si at jeg synes jo at rådgivning fra forskningsmiljøer til beslutningstagere i det norske systemet faktisk fungerer veldig godt på mange områder. Det som jeg har lyst til å kommentere er to ting. Det ene er koblingen mellom finansiering og rådgivning, og det andre er sektorprinsippet. Begge de to tingene har i seg noen innebygde problemer. Det er jo slik at vi har mange uavhengige forskningsinstitutter, og de har også som oppgave å gi råd innen sin sektor. Da vil du koble behov for midler til forskning med rådgivningen. Det er ikke alltid så gunstig. Man kan trenge råd som er frikoblet fra behovet for forskningsmidler. Det vil nok kanskje en del av sektorinstituttene bestride, men jeg synes at det er et viktig poeng og moment, og vi har ikke den type rådgivning i Norge. Det andre er at vi da har det såkalte sektorprinsippet, som gjør at finansiering av forskning skjer innen hver sektor, og det er da ikke knyttet til en samlet rådgivning som, kan du si, favner de store problemstillingene overfor myndighetene. Så vi i akademia har sett at det kunne være et behov for et rådgivningssystem som faktisk var sektorovergripende og helt fristilt fra finansieringsordning. Det utelukker etter vår oppfatning også forskningsrådet som, kan du si, en science advice-organisasjon i dette bildet. Men dette er synspunktet vi har fremmet flere ganger, men jeg hadde lyst til å gjenta det her nå, siden vi har statssekretæren på tråden, så er det en god anledning. Takk. Ja, takk skal du ha, Ole. Er det andre som vil supplere dette? Eller vil du kommentere det, kanskje, Høringmo? Ja, gjerne det. Altså, du peker jo på noe viktig her. Altså, dette med koblinger mellom finansiering og rådgivning. Det har helt klart noen potensielle nedsider ved utformingen av dagens system. NFR, så peker du på at du mente at de ikke burde inneha en sånn type overskridende rådgivningsoppgave. Eller i hvert fall ikke være alene om det, er vel kanskje de som allikevel er nærmest å rådgi departementene i diverse spørsmål som er knyttet til politikkutvikling. Og vi bruker jo også de, altså vi bruker Forskningsrådet som bestillere for oss av evaluering av forskningsprosjektet og så videre. Så de er nok kanskje de som er nærmest å ha en sånn type rolle. Men det med å tenke videre på hvor man skal ha andre organer, det er klart at det er noen fordeler og ulemper med det også. Men jeg tror det er, ja, så det er jo også en interessant tanke. Jeg har selv liksom vært så vidt innenfor forskningsfeltet og jobbet en del år som konsulent etter det. Og det er definitivt ulik bestillerkompetanse også mellom de ulike sektorene, tror jeg. Rett og slett selvfølgelig fordi noen felt, når det er mer umodne forskningsmessig, så er det mer krevende å vite nøyaktig hva man skal bestille, og veien er litt lenger, mens andre er
veldig gode på det, og det er nok kanskje noe av det vi må som et sånt departementsfellesskap kanskje jobbe med å sørge for at, den, at vi blir gode bestillere og brukere av forskning, hvis man kan bruke det begrepet også. Men da er man jo inne mye mer på den litt sånn snevre forskningen, altså den delen som er direkte policy-relevant, og så er det jo noe annet med det å bestille den mer langsiktige forskningen i den grad man skal bestille den, og det er selvfølgelig også en diskusjon om innretning av finansieringssystemet og i hvilken grad man skal ha frie midler eller mer type frie midler og styrte midler innenfor de ulike sektorene. Men sånn, i forlengelsen av det så er det jo, som du var inne på, det er veldig stor forskjell i hvordan departementene bruker forskningsrådet også når det gjelder å legge forskningsmidler inn der, og det så handler selvfølgelig om hvor mye forskningsmidler man har tilgjengelig. Det handler litt om hvilken rolle, hva slags sektor man har ansvar for. Noen sektorer er forskningstunge, andre er mindre forskningstunge. Forstår vi det av gode grunner, og vi tar et større ansvar innenfor noen av de som altså er næringsrettet programmet, for eksempel. Men vi fra vår side er jo veldig opptatt av at departementene skal bruke forskningsrådet, og ønsker jo at de i størst mulig grad skal ha forskningsmidlene sine gjennom forskningsrådet. Jeg tror det blir jo åpenbart bedre kvalitet, i hvert fall på lang sikt. Men så har vi jo umiddelbare behov for forskning på konkrete problemstillinger. Og da kan det stille seg litt annerledes. Og min erfaring, i hvert fall sånn hvis jeg skal tenke på det arbeidslivet jeg hadde før jeg gikk inn i politikken, er jo at en del forskningsmiljøer definitivt har en vei å gå på å bli bedre på å levere på de mer sånn konkrete problemstillingene som departementene har behov for å få besvart. Ja, takk. Vi har jo vært opptatt av egentlig at man må skille ganske tydelig mellom politikkutforming på forskning, altså forskningspolitikken som et politikkområde, og politikkutforming på alle andre områder. Og det er klart, det er jo nærliggende for departementet å se på forskningsrådet som en sentral rådgiver når det gjelder utforming av forskningspolitikk. Og selvfølgelig også som en kanal for formidling av bestilling av forskning, altså finansiering av forskning fra de forskjellige sektorene, selv om det jo har sine problematiske sider at forskningsrådet i Norge har den monopolstillingen som forskningsfinansiør som de har, siden vi ikke har noen særlig andre kanaler til av betydning som finansierer forskning. Men når det gjelder rådgivning, altså forskningsbasert rådgivning på andre politikkområder, enten det er utenrikspolitikk eller helsepolitikk eller justispolitikk eller hva det måtte være, så er vel kanskje ikke forskningsrådet etter vårt syn en så sentral rådgiver. Den verken har den kompetansen eller bør ha den kompetansen, og det er vel det området som vi har vært opptatt av i Vitenskapsakademiet, altså hvordan får man frem gode forskningsbaserte råd inn i alle disse andre politikkområdene. Og der er det vel slik som Ole Sejersted også pekte på, altså et behov for kanskje å skille litt mellom finansiering og finansiert forskning som er litt mer langsiktig, og det å kunne bidra inn med uavhengige råd. Og vi har jo fått støtte fra departementet også til å utvikle denne såkalte Science Advice-arbeidet i samarbeid med blant annet europeiske akademier og akademiforeninger. Så det er jo et ledd i utviklingen av dette. Men nå har det meldt seg også andre, så Kenneth Ruud, vær så god. Kenneth. Ja, takk for det. Kenneth Ruud, jeg er vicepreses i akademiet, og så er jeg også nestleder i Forskningsrådets styre, så her har jeg potensielt flere hatter, og også prorektor ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet. Du snakket jo litt om dette med bestillerkompetanse og alt sånt, men jeg tror nok, og i hvilken grad de ulike departementene bruker, altså finansierer forskning i sin alminnelighet, og for den saks skyld gjennom forskningsrådet eller gjennom åpne kanaler. Og jeg tror nok mange forskningsmiljø som sier, peker på, det er litt varierende tradisjon mellom ulike departementer, men jeg tror også mange forskningsmiljø føler at noen departement ønsker
for snevre bestillinger, altså at man faktisk kunne få et mye større potensial hvis man var litt mer åpen i forhold til de bestillingene man ga, i forhold til hvilke problemområder man ønsket forskning og forståelse av. Det som jo antagelig kommer som en del av Horisont Europa, og som også ligger i strategien for forskningsrådet, er jo denne tanken på missions, at du definerer en generell stor utfordring som krever en tverrfaglig tilnærming, men den rigges på en slik måte at man skal ha ganske en åpen inngang til hvordan man skal angripe problemstillingen. Og jeg vet ikke, hva tenker departementet og det politiske miljøet rundt den måten å gripe fatt i store samfunnsutfordringer egentlig? Også da åpne for en virkelig tverrfaglig inngang. Altså det denne forelesningsserien har vist er jo at den pandemien som påvirker virkelig alle deler av samfunnet, og det å kunne trekke veksler virkelig på bredden av vitenskapelig kompetanse har vært helt uvurderlig. Så jeg vil gjerne høre noen refleksjoner fra deg på det problemkomplekset. Takk. Nei, takk for spørsmålet. Det du tar opp med mission-orientering er jo veldig interessant, og vi er jo nødt til å være opptatt av det, fordi at nå er det jo av de eksterne kildene, og særlig da EU-programmene, så er jo mission-orienteringen har vært sterk, altså det er jo noe veldig positivt med det som du sier, altså dette med å åpne for en virkelig tverrfaglig inngang, det er en litt annen måte å tenke prosjektet på. Og det utfordrer vel også en del av de mer sånn tradisjonelle disiplinfagene. Så for vår del så handler det jo også om at vi at våre forskningsmiljø klarer å omstille seg og hente hjem prosjekter. Det er jo også det store prosjektet, det store problemstillinger, og det er også krevende. Men jeg tror jo at det er en positiv utvikling, som er veldig mye annet, så er det jo også et spørsmål litt om balansegang, fordi at vi trenger nok de store mission-drevne prosjektene, men vi må også supplere med litt andre type prosjekter. Og det er jo også noe med koblinger mellom hva som skjer på EU-nivå, og hvordan vi bruker våre egne midler her hjemme, at de både kan selvfølgelig, vi må styrke og bruke midler på det området som er viktig for EU-program, fordi vi må få miljøet som kommer i posisjon til å kunne vinne og hente hjem penger. Det er jo selvfølgelig viktig at vi er med, men vi må jo tenke at vi på noen områder kanskje skal supplere med litt andre typer prosjekter og innretninger. Dette er jo en sånn problemstilling som Forskningsrådet er veldig opptatt av, og de er jo, jobber jo mye med hvordan man kan tenke seg at vi får ikke bare prosjekter som er mer inkrementelle, men også vi kan ta risiko og mer risiko i tildelingen av forskningspenger. De tror vel de aller fleste er veldig opptatt av, de som driver med finansiering av forskning, men vi er vel ikke der at vi helt har funnet den løsningen på hvordan vi får det til. Men størrelse på prosjekt og høy risiko er kanskje mer krevende enn å ta høy risiko i mindre prosjekter. Men det er jo problemstillingen som jeg tror hele systemet baler med. Da var det Øystein Håb som rakk opp hånden, så vær så god, Øystein. Dette forholdet mellom fri forskning såkalt og mission-orientert forskning er jo ganske interessant, fordi noen vil se det som en motsetning, at du er ikke fri forsker hvis du driver med mission-orientert forskning, mens andre vil si at hvis du er i et struktur hvor du har en veldig klar mission på toppen, så vil også det virke befordrende og fruktbart for den såkalt frie forskningen som ligger et godt stykke unna anvendelsen. Og dette synes jeg ofte er litt uklart formulert, både i forskningspolitikken og gjerne også i akademiet. Og at det ikke er noen motsetning mellom disse to faktisk. Og jeg har selv bakgrunn i forskningsfeltet hvor dette er helt opplagt felles interesser. Altså i meteorologi og jordsystemforskning så,
så de grunnleggende problemene de ganske nært knyttet til mission-orienteringen. Og sånn tror jeg det på veldig mange områder, og kanskje på flere områder enn det vi oppmerksom på. Og dette mener jeg også veldig relevant i det å arbeide for vitenskapsinformert politikk, fordi at disse innsiktene, de tror jeg ofte kan åpne dører i politikken som lukket på grunn av sektororienteringen i politikken. Det var kanskje ikke et spørsmål, det var mer en påstand, men det kan hende du har mening om det. Jeg synes det var en veldig interessant påstand. Og det er jo dersom det at forskning og orientering av forskninger kan være med å åpne opp for politikkutforminger og utfordre sektorprinsippet, så tror jeg jo det er et gode, definitivt. Og som vil utfordre oss videre på hvordan vi er organisert. Jeg tror hvorvidt fri forskning og mission-orientert, hvor godt det passer sammen, det har jeg ikke noe sånn nære veldig godt svar på det. Men det er vel et tema som kanskje også varierer litt mellom ulike fagtradisjoner, og hvordan man ser på styring av noen fagtradisjoner. Er vel mer vant til å jobbe, mer rett og slett problembasert og finne løsninger på utfordringer. Men mye av dette vil jo henge sammen med hvordan man utformer missions, og at de må jo være tilstrekkelig åpne i sin utlysning til at man ikke udefinerer sentrale løsninger eller type prosjekter som man ikke skulle, altså av ulike grunner da kanskje ikke skulle ønske like, eller hva det må være. Det må jo være så de det som på alle andre områder setter krav til hvordan man utlyser det, kanskje mer enn om det er missionsorientert eller andre utlysninger som er brukt. Men jeg tror jo helt uansett hvordan man tenker så er jo dette en dette er nok kommet for å bli, i hvert fall for en stund, og den måten å tenke på. Så vi må vel heller finne ut av hvordan vi organiserer oss for å sørge for at forskningen er best mulig, har best mulig rammevilkår innenfor det systemet. Og så tror jeg det er et system som vil kunne gi oss mange gode svar. Så jeg tror nok det, ja. Ja, det er vel kanskje vanskelig å si at teoretisk og såkalt unyttig forskning ikke kan forene med missions. Bare tenk på en av de tidligere vinnerne av Abel-prisen, Andrew Wiles. Han hadde jo som sin mission å løse Fermats problem og jobbet innbitt under med den mission i periode på 10-15 år. Så det kommer helt an på hvilken mission det er snakk om, hvem som definerer den og hvor fritt man står til å identifisere seg med en mission eller ikke som forsker, kanskje mer enn akkurat det å arbeide under en sånn struktur. Vi har noen få minutter igjen, og det er anledning til å tegne seg hvis noen vil det. Hvis ikke, så vet jeg ikke om vi skal holde også Marte Horringmo unna den nydelige sommerkvelden som det nå blir, og alle dere andre, men at vi heller skal takke deg og takke departementet og Asheim for at dere både har stilt opp og forberedt denne seansen i kveld, og takke alle deltakerne. Dette er, som jeg sa, siste foredrag i denne serien. Øystein Hove og jeg arbeider nå med å samle sammen og redigere alle disse foredragene som har vært holdt, og de kommer som en bok på Dreyers forlag til høsten. Så da vil dere få anledning til å fordype dere mer i disse problemstillingene. Og med dette så vil jeg da si tusen takk for i kveld, og tusen takk for nå. En god sommer til alle sammen, og vel møtt igjen til høsten. Tack för nu.